Hei, alle andre lytter. 3. desember, det er FN-dagen for mennesker med nedsatt funksjonsevne. I den forbindelse har jeg med meg her kommuneplans samfunnsdel, som nylig ble vedtatt i Arendal. Til grunn i denne planen så ligger altså FNs bærekraftsmål. Her er også nevnt barnevernskonvensjonen og FN-konvensjonen om mennesker med nedsatt funksjonsevne sine menneskerettigheter. Og i den konvensjonen så står det blant annet at mennesker med nedsatt funksjonsevne skal kunne bo der de vil, med hvem de vil. Akkurat som alle andre. At man skal få den hjelpen man trenger for å kunne leve et aktivt liv og være inkludert i arbeidsliv og fritid. At samfunnstjenester og tilbud skal være tilgjengelig for alle. Og så vil jeg jo si det at som vi hører nå i disse koronatider, så er det viktig å handle lokalt. Men for at spesielt vi som er rullestolbrukere skal kunne handle lokalt, så må det gjøres noe med alle disse inngangene hvor det er trappetrinn for å komme inn. Der må rampe for at alle skal kunne komme inn og handle lokalt. Så til neste år håper jeg at det er veldig mange flere butikker, restauranter og kaféer som jeg kan komme inn i og jeg kan handle i. Til slutt så vil jeg si at vær snill med hverandre og tenk litt på hva kan akkurat du gjøre for at Arendal skal bli en litt bedre by å bo i. Takk.